Da har vi fått med oss Øystein Gilje, førsteamanuensis fra Universitetet i Oslo. Det er en ære å ha deg med i denne filmen. Du er en av guruene på dybdelæring. Og det mange utgangspunkt lurer på, hva er egentlig dybdelæring? Jeg vil si at dybdelæring, eller deep approach to learning, eller deeper learning, eller deep learning, som jo begrepet brukes på både norsk og engelsk, det har veldig mange ulike perspektiver. På den ene siden så kan vi jo godt tenke at dybdelæring, det er noe som i dag er blitt et kjent ord i den offentlige debatten om fagfornyelsen. Og det er fordi at Ludvigsen-utvalget brukte det ordet både i sin første NOU, som var kunnskapsgrunnlaget, og i sluttrapporten sin, og i tillegg så er begrepet sentralt både i de dokumentene som kommer nå knyttet til selve fagfornyelsen, og det er selvfølgelig også i stortingsmelding 28. Men når Ludvigsen-utvalget altså bruker dette begrepet dybdelæring, så har de et stort nasjonalt og internasjonalt forskningsarbeid bak seg. Og særlig i internasjonal sammenheng så finnes det flere ulike tilnærminger til dybdelæring. Noen av de er ganske kognitivt orientert. De er opptatt av hvordan eleven skaper mening som individ, og andre er mer sosiokulturelt orientert. De er opptatt av hvordan et læringsmiljø kan skapes og orkestreres, hvis man vil bruke det ordet, for å skape god samhandling mellom elever som kan føre til dybdelæring. Så finnes det også selvfølgelig mange andre perspektiver, og mange ønsker å låne begrepet dybdelæring innenfor sitt eget forståelse av både skoleutvikling og læring. Og da ligner dybdelæringsbegrepet veldig mye på det vi kjenner som 21st century skills, altså 21. århundre ferdigheter. Men den versjonen av det er ikke det som står i den norske versjonen av fagfornyelsen, for den bygger primært på tre dokumenter, og de kan være fint å google opp. Det ene er How People Learn-rapporten, som Bransford er førsteforfatter på, og som kom i 2000. Og som kom i en ny versjon i 2018, som du lett finner ved å google How People Learn 2. Så er det rapporten fra Pellegrino og Hilton, som altså er en stor rapport som sammenligner 21. århundrets ferdigheter og ulike rammeverk som finnes der, og ser det opp imot dybdelæring. Og så er det for det tredje en veldig viktig bok som heter The Handbook of Learning Sciences, redigert av Keith Sawyer, og hvor introduksjonskapitlet nettopp har den tabellen mange av dere har sett, overflatlæring, dybdelæring, den finner dere i kunnskapsgrunnlaget til Ludvigsen-utvalget, NOU 2014. Så kort oppsummert, dybdelæring er en internasjonal sammenheng og en forskningssammenheng veldig mye forskjellig. Ludvigsen-utvalget hviler på særlig de tre hoveddokumentene jeg nå har beskrevet, og setter det sammen og skaper så en utdanningspolitisk definisjon. En definisjon som man kan bruke i fagfornyelsesarbeid, og som lærere i særlig grad kan se på ved å arbeide med fagene sine på ulike nivåer i skolen, og ikke minst med det profesjonsfellesskapet de har. For det er hver enkelt skole som er nødt til å arbeide med dette begrepet for at det skal gi mening for dem, men helst da basert på det vitenskapelige grunnlaget som Ludvigsen-utvalget tok til den norske sammenhengen som vår fagfornyelse er. Men det mange lurer på da, Øystein, det er hvorfor er dybdelæring viktig? Jeg tror at det er vanskelig å se for seg at noen lærere synes at overflatlæring er kjempeviktig. Men samtidig så kan jeg kanskje si at overflatlæring også har noe ved seg. Og da skal jeg gå litt tilbake til det jeg allerede har sagt noe om, nemlig hvordan vi kan forstå læring i det hele tatt. Noe av det viktigste med å nettopp innføre dybdelæring i konteksten av den norske fagfornyelsen, det dreier seg om å sette fokus på hva vi vet fra læringsforskningen som er viktig for at elevene skal lære godt. Og på mange måter, og dersom man ser den engelske delen på dybdelæring, så heter det rett og slett Findings from Cognitive Science. Og det betyr at kunnskapsgrunnlaget knyttet til dybdelæring
i stor grad løfter fram det vi vet fra læringsforskningen og sier at dette her fører til dyp læring. Den type overflatelæring som står i den tabellen som jeg henviste til i stad, som dere finner i kunnskapsgrunnlaget NOU 2014, den har en beskrivelse av overflatelæring som er slik at veldig få lærere sier at dette her er noe vi gjerne vil ha. Jeg vil godt si at i norske klasserom så har det vært mye av det som man kaller instruksjonisme, altså læreren har gitt noen instrukser, forklart noen begreper, gitt noen fakta, og så har problemet vært at det er vanskelig for elevene å sette disse faktaene i en sammenheng, forstå disse enkeltelementene i faget som en del av faget, nettopp fordi det har vært så mye av det. Og derfor er det et viktig element i fagfornyelsen at vi rett og slett skal ha mindre stofftrengsel, og at vi skal definere det viktigste i hvert fag, det vi kaller kjerneelementer i norsk skole. Hvorfor er dybdelæring viktig? Jo, dybdelæring er viktig fordi det i debatten om fagfornyelsen kan skape en større bevisstgjøring om hva som er god læring og forankre dette forskningsmessig. Og så skal selve fagfornyelsen med en slags rydding i de ulike planene skape en mulighet for at det kan skje mer dybdelæring i norsk skole. Men for at det skal skje læring, så må altså elever ha noen faktakunnskaper. De må forstå den som en del av faget, og så må de både i faget, men kanskje sammen med andre fag, og i kjente og ukjente sammenhenger, kunne arbeide med kunnskap på en sånn måte at de opparbeider kompetansen, som er i tråd med kompetansemålene i hvert fag. Men Øystein, det mange lurer på da, det er hvordan en lærer kan tilrettelegge for dybdelæring i egen undervisning. Og dette er det viktige spørsmålet. For med fagfornyelsen så er det jo et mål om å få til mer dybdelæring. Og tilrettelegging, det er jo forberedelse av undervisning. Og i selve forberedelsen av undervisningen så er det ekstremt viktig at lærere arbeider sammen med andre lærere det er naturlig å samarbeide med. Et helt sentralt element i fagfornyelsen, som jeg allerede har vært inne på, er altså stofftrengselen må bort, og vi må finne ut hva er det viktigste i fagene. Det kan man få innspill på gjennom å se på kjerneelementene. Men hvert lærerteam, det profesjonelle læringsfellesskapet, mellom lærere på hver skole, er nødt til å sette seg ned og tenke hva er det i dette faget som kan jobbes med også i et annet fag. Jeg sier ikke med det at alle skoler nå skal ha arbeid på tvers av fag eller bare flerfaglige prosjekter, men det er helt essensielt for å kunne forstå sammenhengen av den kunnskapen du opparbeider deg i et fag, og se på hvordan den har en relevans i et annet fag. Og for å få til det, så må lærerne altså ikke bare bo i sin egen læreplan, men de må snakke med andre som har andre fagplaner, men felles elever. Dette har lærere gjort i mange, mange år, og mitt inntrykk er at ekstremt mange skoler er blitt mye flinkere på dette. Men tilretteleggingen må altså være kollektiv, og det betyr ikke automatisk at du får til dybdelæring, men du legger større muligheter for å få til dybdelæring for flest mulig elever, dersom det finnes et kollektivt, godt profesjonsfellesskap på den enkelte skole, som jobber da med fagplanene vi har fått i fagfornyelsen.